Godtfolk, det er tragisk at vi må møtes her igjen. Og det er tragisk, for det betyr at Israel fortsetter sin massaker i Gaza. Når det er sagt, så er det godt å se at det stadig er så mange som møtes for å vise palestinerne solidaritet, til tross for at det er iskaldt. I dag vil vi få appeller ved Hisham El-Khatib, Peder Martin Lysestøl, Tami El-Khatib og Sonja Kvam. Vi vil også få et kulturelt innslag ved Id Aziza. Først så vil Hisham El-Khatib lese opp en hilsen fra palestinerne i Norge. Vær så god, Hisham. Hei, alle sammen. Kjære alle sammen. Sitter folket i Gaza på en fredelig måte. Ja. På vegne av alle palestinere i Norge vil jeg takke alle som deltar i solidaritetsarbeid og fredelig innsats til støtte for de palestinske folk i Gaza. Det er en stor tragedie og massakre som foregår overfor Palestina i Gaza. Vi er derfor svært glad for de varme engasjement vi ser i Norge, og for den stor oppslutning vi har sett i fredelige demonstrasjoner. Det er viktig at alle bruker retten til ytringsfrihet for å vise hvilket urett som foregår i Gaza. Vi tar i mye tidlig sterk avstand fra de voldelige muslimene som har vært i Oslo. Disse mørker mot sin ansikt. Dette er enda et eksempel på hvordan en lite liten gruppe under voldelige muslimene er i stand til å legge for den fine oppslutning i Norge. Samtidig bidrar den volden til mindre oppmerksomhet vedrørende selvtragedien i Gaza. Norge bidrar sterkt til hjelp og støtte til de palestinske folk. Vi takker alle i Norge som engasjerer seg, både privatpersoner, organisasjoner og offentlige myndigheter. Vi er takknemlige og håper at dette fører til massakrene stoppes nå og plakaten hives. Det er viktig at det snart blir fattet en vedtak om en rettferdig fredsløsning i henhold til vedtak FN. Vi har mye solidaritetsarbeid foran oss. Det er viktig at dette solidaritetsarbeid skjer med fredelige midler. Vi takker på forhånd for innsatsen og omtanken som vil bli utvist til å sitte for de palestinske folk i Gaza. Takk for alle sammen.